Ja, takk. Vi i administrasjonen har gledet oss lenge til denne dagen. Vi er veldig stolte av alt det dere gjør, det norsk tennis får til. Og den dagen her har vi sett frem til helt siden egentlig våres. Forrige uke så var jeg en tur det halvårlige møtet i ITF, som Gisle nevnte, Internasjonalt Tennisforbundet, og da var det to ting. En ting var veldig normalt, SAS var forsinket, og det ni flyet, det ble 12. Men det uvanlige var at vi ble sittende en gjeng på Heathrow, og så ble det sittende en 10-12 stykker der, og så begynte vi å prate om vær og vind selvfølgelig, men vi pratet også om hva vi drev med, og da ble fokuset på norsk tennis, og så sier da veldig mange der at ja, fader, det går jo så det griner i norsk tennis om dagen, gjør det ikke det? Jo, sier jeg, det går kjempebra. Ja, vi har to døtre som spiller, og en annen sa at ja, også voksenkurset da, her nede i Kristiansand, det helt fullt. Ja, flott, sier jeg. Også var det noen da som hadde hørt om Kasper, og så fikk jeg tatt opp iPaden, og så så vi på noen kamper fra Vancouver, og, Calgary mener jeg, og så var det glede. Så det er, vi synes jo det er veldig gøy når vi er rundt, at sentimentet er sånn at folk prater om norsk tennis, og der har de inntrykk at det går så det griner. Jeg har fått oppgave da, selvfølgelig, å gå gjennom disse fire strategiske hovedområdene. Jeg tenkte bare først, jeg vet ikke hvor mange av dere som egentlig kjenner til, altså styremedlemmen i NTF, de som er valgt til å på en måte lede norsk tennis i tingperioden, har. Kan dere reise dere som er styremedlemmer, så dere alle får se disse flotte individene. Disse her må dere prate mye med underveis i pausene og under middagen, for det er virkelig flinke folk, og vi er veldig glad for å ha de med på laget. De har gitt oss veldig konkrete og kalte tøffe oppgaver, men de er rett og slett en gjeng med flotte mennesker, så prat med de i pausene. Jeg tenkte, for nå skal jeg gå gjennom noe, og så kan mange tenke på strategiske målsetninger, det er så fryktelig ut. Så vi laget en liten film, vi intervjuet noen barn her, for barn sier jo ofte ting litt enkelt. Så nå skal dere få et minutt her om barn, som sier litt om hva er egentlig de fire strategiske områdene, eller stolpene, som vi kaller det. Laget en strategi- og handlingsplan som er veldig, den er veldig konkret. Det er mange, mange konkrete målsetninger her. Og en av pilarene, den som faktisk ble stemt frem, som Gisle refererte til i 2015, som den aller viktigste pilaren som Norges Tennisforbund skulle satse på, det var trenerutdanningen. I trenerutdanningen så ønsker vi å spre, kall det beste praksis. Vi skal sette trenere i stand til å være gode til å gjennomføre. Men vi tror i neste tingperiode at dette også vil få et navneskifte, for det kommer til å komme til å hete kompetanseutvikling. Fordi vi ser i større og større grad at det også nå er utdanning av styremedlemmer og andre i klubb. Fordi vi ser at trenere som er utdannet, de må komme tilbake til et mottaksapparat.
som er flinke, kompetente arbeidsgivere. Så det, det er også noe som har fokus på. Det står her at, at et av hovedmålene er ordet, og det ble det mye debatt om, norske trenere. Det jo ikke sånn at vi alle trenger å snakke norsk, men med norske trenere så mener vi også utenlandske originals, for å si det sånn, men som har en bas i Norge, som har en leilighet i Norge, som gjerne tar med seg sin samboer eller sin, sin kone hit, sånn at man har et fullt fokus på å være trener i Norge. Vi tror ikke på tirsdags til torsdags trenere, vi tror på hele uka trenere som er med hele veien. Norge er som ett av 18 land i verden, såkalt gold level sertifisert, det vil si at vi har høyeste nivå på utdanningen vår. Vi blir rated av det internasjonale tennisforbundet, og det 18 land i verden som har gold level. Sverige på vei til å få sølvnivå. Så jeg veldig stolt av den trenerutdanningen som veldig mange av dere som her har trenere på. Så det sånn at man kan prate fint og mye, men vi liker å sette mål, og da setter vi kvantitative mål. Vi har både mål på hvor mange klubber som, som sender trenere på, på trenerutdanning, for vi tror på kurs og kompetanse. Vi tror at trenere og klubber som har kompetente medarbeidere gir større medlemstilfredshet. Og så har vi også mål år for år med hvor mange som skal delta på disse trenerutdanningene, både på kort, mellomlang og lang sikt. Og så skal ikke jeg gå gjennom i detalj alle de initiativene vi gjør, men det gjøres veldig mye, og vi kjempestolt at dere sender så mange av de ansatte og ungdommer og interesserte på disse kursene som vi har. Det en ganske formidabel kurs- og kompetanse- og utdanningsaktivitet per år. Faktisk så det gjennomført over 17 000 utdanningstimer i 2017, og det blir like mye i år. Og så har ikke jeg regnet ut, men det helt klart at Aslak og Øyvind kommer til å få en eller annen lønn i himmelen, fordi de bruker veldig mange av disse helgene på nettopp å være rundt i Norge sammen med aktivitetsutviklerne for å drive utdanning. For vi prøver å tilpasse utdanningstidspunktene sånn at det passer for de som jobber i klubb. Det vil si at det på ettermiddag kvelder og i helger det ofte utdanning. Og så liker vi å se på tallene da. Hovedkursene våre, altså trener 1, 2 og 3, som lengre kurs, som har 90 timers undervisning, som har praksis, innleveringsoppgaver og så videre, har en veldig pen graf, synes vi. Det såpass mange som melder seg på kurs nå at vi må se litt for neste år på hvordan vi skal sette tak. Vi må i hvert fall omstrukturere hverdagen litt sånn at Aslak og Øyvind og aktivitetsutviklerne klarer å stå i dette år etter år, for det skjer noe hele tiden. Et eksempel i dag at det også trener 1 og trener 2 utdanning som Øyvind og Aslak har hatt borte på OTA. Så sitter noen av trenerne igjen og ser på finalen i den Norwegian Open der borte, og så kommer de bort når vi ferdig med dette litt sånn styremessige, og kommer bort her og med på avdukingen av spilleguiden. Men det skjer veldig mye. Vi har også et etterutdanningskurs hver måned. Det en tre-timers sesjon som skjer på rundt lunsjtider, sånn at trenerne kan komme tilbake til klubb og gjøre sitt daglige virke. Det tre-timers sesjoner som av dagsaktuelle ting. Det kan være teknologi, det kan være app, det kan være Øyvind forteller noe om de siste trendene fra Grand Slams, eller hvordan du skal periodisere treningen for de yngre. Gode tall her også. Veldig hyggelig at så mange med på disse etterutdanningene. Så var det jeg snakket om tidligere, at når vi begynte disse tingperiodene, så snakket vi om trenerutdanningen, men det har kommet frem på bakgrunn av det dere synes viktig, ønsker om andre utdanningskurs også. Vi har for eksempel 130 stykker i år som har vært på tennisskoleassistentkurs. Det ofte yngre, altså unge ungdommer,
fra 16 til 19 som også går inn som assistenter på tennisskolen deres. Kjempehyggelig at så mange med på det. Vi hadde og har årlig Coaches Conference, denne store samlingen med da, masse internasjonale trenere. Der hadde vi 89 deltakere i år. Det skjer alltid hver vår, enten siste helg i mars eller 1. april, litt avhengig av Davis Cup. Så har vi trenerutdanning for styremedlemmer. Det klubber som har sagt at du, vi har lyst til å lære litt om vokabulæret i trenerutdanningen, sånn at vi skjønner hva de snakker om. Vi har lyst til å se på 3 timer hva det trener 1, trener 2 og trener 3 går gjennom, sånn at vi kan følge opp treneren godt. Det har vi startet opp i går, år, og det også bra. Også har vi hatt teknologi, eller NTF Tech App-kurs, for å vise folk hvordan det Øyvind jobber. Når han jobber med Kasper Ruud, hvordan det han filmer de rapportene som sendes over, hvordan kan dere bruke dette i tennisskolen? For vi tror at den appen utrolig viktig for å motivere barn til å spille tennis. Og den siste, som også hyggelig lesning, det jo dette med deltakerklubber. Vi har et mål om 2 år, at det 50 av klubbene i Norge som deltar på NTFs kurs. Og det går gradvis oppover, og vi tror vi skal nå 50. Det var trenerutdanningen, så skal vi over til punkt 2, tennisskolen. Dette jo norsk tennis, i hvert fall viktigste rekrutteringskanal. Gisle nevnte, og vi jo tett på 10.000 barn. Vi vet at det over 10.000 barn, men det rapportert inn da, 9.500 barn. Dette et konsept som har gått i 10 år. Det veldig viktig for klubbene som driver dette. Vi tror, og jeg skal vise dere nå etterpå, på et videre utvikling av konseptet, en kvalitetsøkning, og også det å få spredt dette produktet til andre deler av landet. Det ikke noen tvil om at Østlandet har hatt aller best utvikling på området og har aller flest deltakerklubber. Og vi har også her tall. Jeg skal ikke si så mye om det. Dere kan se det som står der. Men vi kan vise tallene her på oppnådd. Det går også her riktig vei. Og når dere ser tennisskolemedlemmene i NTF, så ser dere også at det titter og tutter oppover i riktig retning. Det som kommer til å skje de neste 3 årene nå, at vi ser at nå etter 10 år med tennisskolen, så er det på riktig tid å ytterligere forbedre dette. Og da kommer det inn et konsept som utviklet i USA, dette Tennis Kids. Det en hel egentlig konsept makeover. Det skal brukes 3 år på dette nå, sammen med aktivitetsutvikleren som kommer til å ta det ut i regionene til de lokale klubbene. Her blir det festivalguider. Her det nye kort, hvor du kan si at neste poeng teller dobbelt, eller nå har du bare 1 serv. Hvis du avslutter på nett, så får du et gem. Her det litt ny måte å tenke tennis på, for at Rogge-toren skal bli enda litt morsommere. Og det selvfølgelig kommunikasjonsmateriell til dere i klubbene. Punkt 3, turneringer. Det jo sånn, som Gisle sa, at mange mener at vi trener for at vi på et eller annet tidspunkt skal spille en turnering. I dag det dagsturnering. Vi prøver ut et nytt turneringsformat borte på OTA. 70 personer påmeldt på noe som heter dagsturnering. Der blir det, for de som kjenner, det mye rare forkortelser, men vi har en fast forformat, og en kamp der borte i dag og i morgen spilles som ett set til 4 game med no end. Du har ikke pause imellom, du 4 i gruppen, så du ferdig på 2 timer. Så kan du gå hjem og være flink flink far eller mor, eller hva du vil, men det i hvert fall tidsbestemt, det relativt sosialt, og det veldig effektivt. Vi tror på det, og vi så allerede at mange melder seg på forslaget det testes ut, så det virker spennende. En av de, det jo ikke bare sol og blå himmel, også norsk tennis har jo noen utfordringer med frafallet i
I tenårene. Og vi har tatt, kallet, hva heter det? Nå heter det på svensk, kyre behovene, men vi har I hvert fall ansatt en ungdomsansvarlig. Det har vi ikke kommunisert veldig bredt enda, fordi, men jeg kan røpe at vedkommende I salen. Men vi har ikke startet enda, derfor har vi vært litt tilbakeholdende med å si hvem dette Men vi gleder oss I hvert fall veldig til å ta tak I dette med frafall I tenårene ved å være litt foran mange andre idretter og ansette en ungdomsansvarlig. En person som har jobbet lenge I TV2, som har jobbet med sosiale medier og ungdomskommunikasjon de siste 5 årene, som lidenskapelig tennisspiller og har barn I tenårene og så videre. Så vi tror alle de riktige attributtene på plass. Så det gleder oss veldig til å fortelle dere mer om fremover. Også her går det fint. Lisensene vokser. Vi vil selvfølgelig doble det antallet, det ikke det, men det noe som heter å bygge sten på sten. Vi kommer til å jobbe mer med nye turneringsformer nå I løpet av høsten 2018 og de to neste årene. Vi har som sagt ansatt en ny ungdomsansvarlig. Det testes ut nye turneringsformer allerede I dag. Men det skal skje mye mer, og styret har I sin strategi- og handlingsplan, sammen med oss selvfølgelig, sagt at vi skal reformere, og det et ganske sterkt ord. Derfor så det blant annet må satt I gang en prosess for å gå over fra ranking til ferdighetsbasert rating. Vi ser at I hele verden så man litt på vei bort fra dette med å reise, få bare poeng når du vinner en kamp. Du skal altså få, her skal du få poeng for hvert game du vinner. Det skal være mulig å få en god rating, uavhengig om du kan ha råd og tid til å reise land og strand rundt hver eneste helg. Men det mer om etterpå ved Lars rundt dette UTR. Siste, og her vi heldigvis en film, så slipper dere å høre på meg, for nå begynner dere å bli lei. Anlegg utrolig viktig. Vi trenger mer anlegg. Vi har særlig her I Oslo, men også andre steder, ventelister, for eksempel I tennisskolen, fordi vi ikke har nok indoorskapasitet. Så det mange flotte initiativ rundt forbi, og vi har vært og I kontakt med ca. 40 klubber I år via Helen, som har anleggsplaner. Det kan selvfølgelig også være å rehabilitere en hardcourt, men det mange som har indoorshaller, som har bobleprosjekter som holder på. Så det er et veldig driv. Men mange vet også at noen av de store prosjektene I Oslo, Holmenkollen, Oslo Tennisklubb, Grefsen, har litt motbør. Det dessverre sånn at sterke naboer, politiske prosesser og så videre, det tar tid og noen ganger litt uheldige vendinger. Men vi tror veldig på at den gode sak vinner, så vi skal komme oss gjennom det der også. Da tenkte jeg at vi bare ta en film. Høstsolen skinner på Rykkinn og Vestre Bærum. Skru litt høyere. Det full aktivitet I området, selv om rekker for boller byttet med gravemaskiner og lastebiler. Etter mange år med så påvilje masse jobb og tålmodighet skal endelig anlegget fornyes med 4 innebaner I en ny og større hall, samt 4 baner ute. Vi har holdt på I cirka 10 år. Med prosjektet med å fornye klubbhuset for et større anlegg. Vi har hatt hele veien hatt mellom 50 og 100 på venteliste til kurs. 2/3 av året så går tennisen inndørs. Vi har 11 utendørsbaner med de kommunale banene vi har nede på Rud. Og så har vi 2 inndørsbaner. Det trøblete, og det har vi skjønt nå lenge at det må vi endre på. Så vi har jobbet med forskjellige styrer opp gjennom årene for å få til dette her. Og det først nå de siste årene etter at vi fikk drahjelp av Tennisforbundet, og særlig med EL, som har vært med oss nå de siste 3 årene, at det nå ser vi at vi får det ferdig. Planen at anlegget skal stå klart til våren, til glede for flere enn dagens medlemmer av klubben. Vi har vært I godt samarbeid med naboene, vi har godt samarbeid med nærliggende klubber, vi har tett samarbeid med Lommedalen Tennisklubb. Vi har skrevet en intensjonsavtale med de, for de har ikke innersal, om at vi kanskje skal se at vi kan enten slå klubbene sammen eller få til et enda tettere samarbeid I årene fremover.
Og så kommer vi til å, ved siden av tennistreningen og alt, og medlemsservice og det som skal bli mye bedre, så har vi et flerelevestilbud, hvor vi har med nesten 200 barn hvert år, som vi også skal kjøre en del av her oppe i et flott anlegg. Nå lover Fosteråten vertskap av ypperste klasse for tennisskolen, turneringsdeltagere og andre som besøker klubben i fremtiden. Jeg har lagt frem på styret en plan på hvordan det skal være. Og vi skal ha elite-turnering, vi skal ha Grand Prix-turneringer, vi skal prøve, vi skal, når vi bare vet helt eksakt når hallen står ferdig, så skal vi ha noen skikkelige åpningsturneringer. Så vi skal ha, da skal vi bli en aktiv turneringsarrangør, det kan jeg love. Anleggsveksten i Tennis-Norge for øvrig også i fremmarsj. NTFs anleggskonsulent Helen Steru gleder seg over flere prosjekter som på gang. Nå vi her på Vestre Bærum, hvor de utbyder hallen sin og får to baner til. Så har vi de store prosjektene på Holmenkollen, seks sine baner, og det samme har OTK. Bygdøy i gang, og vi graver ned fire baner under bakken og legger utbanene sine på toppen av det. Kolbotten har et prosjekt med fire innebaner som ligger godt an. I Mysen, en hall med to baner og padel, kanskje squash. Og så har du bobleløsninger da, på Snarøya som vi har på boble til, og det samme vil Asker. Så det er stor aktivitet. Og i går var vi i Levanger, og de har planer om å få en hall over to av sine tre utebaner. Det ser veldig positivt ut. Altså det spirer og gror veldig, og så har vi også her tallfaste mål. Og så er det som nevnt her, som jeg nevnte tidligere, vi har 725 baner totalt. Vi skulle ønske, og vi trenger enda flere innendørsbaner. Noen av prosjektene som nevnt har glidt litt, sånn at hvis du spurte klubben oss for tre år siden, så trodde vi at vi i år hadde klippet en del snorer, men det har vi ikke. Men vi har hvertfall snorer, så håper vi å klippe de fremover. Så det litt sideparallellforskjøring her. Men det går riktig vei, og vi ser at det mange lokale flotte initiativ som også skal nevnes litt etterpå. Det blir på denne rulleringen med de fargerike t-skjortene, så er et av stoppene da, anlegg. Så da det å spørre og grave med Helen og høre litt mer om anleggstingene. Jeg tenkte bare til slutt å nevne også noen andre NTF-aktiviteter og initiativ. Dette jo de fire hovedområdene, som Gisle sier, så gjør jo vi ganske mye annet. Vi kommer på plass nå med fem regionale aktivitetsutviklere, de her i dag. Dette jo et direkte initiativ på den diskusjonen vi hadde på Ting i fjor, om hvordan skal vi håndtere regionene, hvordan det med disse politiske regionstyrene. Det ikke alle regioner som har et regionstyre, og da har vi kommet opp med lokale eller regionale aktivitetsutviklere, fem stykk, som skal bistå klubbene som jobber i regionen, og således NTFs utstrakte hånd. Dette erfarne personer som allerede jobber i norsk tennis i en klubb, og som kan hjelpe dere med alle de initiativene det vi holder på med. Også som kommer til å ha noen av kursene, sånn som for eksempel tennisskoleassistentkurs lokalt. Her ser dere de flotte menneskene. Det Espen. Dere skal også få hilse på etterpå når vi har denne stasjonsrulleringen. Lucy fra Bergen, det Lance, det Morten Goa og Markus Berg. Flinke og erfarne folk som vi tror eller vet kommer til å gi stor nytte for norsk tennis. Vi har også en sjette aktivitetsutvikler, Henrik Norvald, som her i dag. Han kommer til å bistå der av Henrik. Paddle. Det veldig mange som har lyst til å bygge paddlebaner nå. Og vi har også Henrik inne. Han har god erfaring på paddleområdet. Han kommer til å hjelpe til med å etablere alle disse
hvordan etablere en paddelklubb, søknader, det terminlister, det lisenser, det internasjonal forankring og mye sånn. Så Henrik allerede godt I gang nå. Det har vært flere dager da, jobbet med Henrik. I hvert fall en liten uke. Så det bra. Vi delte ut 285.000 til utdanning I fjor, som skulle brukes I 2018. Kjempehyggelig å se at så mange har benyttet seg av den utdanningsstøtten. Som dem så tror vi at veien videre opp og frem med økt kompetanse og flinke personer. Vi har denne NTFs ballpool. Vi sender jo ut baller I hvert fall to ganger I uken, jeg vil dessverre. Vi deler ut baller for ca. 200.000 til dere, til alle turneringer rundt omkring I Norge. En viktig sak som har vært en del år og som fortsetter. Jeg godkjente 64 utbetalinger I går til divisjonstennisen. Klubber som har vært med og får dekket reiser. Rundt 340.000 som går tilbake. Egersund sikkert glad I dag når de fikk 18.900 kroner som til støtte for sin reise I divisjonstennisen. Vi har reisestøtteordning for de yngste, eller de unge som med på Norgescuper, alle som ikke bor på Østlandet, som bor I de andre regionene, som må nødvendigvis reise noe mer for å delta, for reisestøtte. Vi støtter alle de internasjonale arrangementene I Norge, pengemessig, altså økonomisk, fra Tennis Europe og opp til den som borte på OTA I dag. Vi har denne spillerstøtteordningen, som går til de aller beste toppspillerne våre, som ligger på en utviklingsvei, som definert internasjonalt, for det å ha muligheter til å komme til en Grand Slam, eller en Grand Slam-kvalifisering. Og for å bruke Gisles lille modell her, så har vi veldig mange fine henvendelser fra dere og alle medlemmene deres. Så det går ca. 7800 bilag gjennom NTF I året, telt opp her I dag for I fjor. Så det masse som skjer, og dere gode til å ha gode og kloke forslag til løsningen. Så det bra. Da har vi vært gjennom de fire strategiske hovedområdene. Jeg tenker kort til slutt å fortelle, og det skal gå fort, om vår metodikk som klubbdrive. Det ikke noe vits I at vi sitter og lager planer og plansjer hvis ikke vi kommer ut I klubb. Og klubbdrive har vært et initiativ som har vært I 18 måneder nå slags, cirka. Og det der har vi også en terminliste, en utdanningsterminliste, en møteplassterminliste, hvor hver region har en terminliste for kurs og kompetanse. Aslak har reist, han sånn det nivå over diamant nå, på innenriksreiser, Pandion, eller det? Nei, det ikke det. Men nå har vi heldigvis fått på plass aktivitetsutviklere som skal jobbe sammen med Aslak på dette. Men dette jo vår metodikk for å få all den beste praksisen og gjennomføringsevnen ut I klubbene. For å øke dere, lage nettverksmøter hvor det sitter 3-4-5 klubber sammen og deler. Du har Hemings lille grønne som kom på plass, du har Stavangers strategiplan som veldig kokt ned. Du har veldig mange gode ting som i et kompetanse, et ressursbibliotek. Og så har vi kurs I teknikk-appen, og vi har og kommer til å rulle ut masse rundt denne spilleverdenen. Og dette skjer ikke først og fremst I Oslo, det skjer ute I klubb hos dere. Så det klubbdrive-initiativet som ligger der. Dere har kanskje forhåpentligvis sett denne gule tennisballen som på tennis.no. Det inngangen til dette ressursbiblioteket. Sånn, da jo summen av alt dette jeg har pratet om nå, det jo dette målet om medlemsvekst. Gisle nevnte det, vi håper og tror og mener at det fullt oppnåelig med de initiativene som vi sammen setter I stand, og nå 40.000. Vi ligger på vekstkurven sånn som vi skal. Det ikke før om mange år vi skal være på 40.000, sammen med paddle, sammen med nye baner, sammen med smarte måter å drive tennisundervisning på, som individuell oppfølging I gruppe, så tror vi at vi sammen skal få plass til alle de som har lyst til å være med og spille tennis fremover.
Og da vi tilbake her. Flere skal spille tennis, og de skal spille tennis livet ut. Vi lanserer i dag denne sportslige filosofien, som dere skal se, som vi har fått fra det store landet utlandet. Vi har de fire strategiske områdene, som i hvert fall frem til 2019 det som hovedfokus. Vi jobber med disse aktivitetene som nevnt her i dag. Vi ute i klubbene og jobber sammen med dere via klubbdrive-initiativet. Og vi håper og tror at dette skal føre til aktive klubber med flere medlemmer. Yes. Takk for meg.